Please rise for the national anthem of Ukraine. Liebe Ukraine, for the national song of Ukraine.
Yes!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
klar her, det er 1-1. Vi må bare tro på det. Я так.
her og la det oss ut da. Yeah!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nei, nå der. Jeg tenkte vi bare hendte inn i båten. Nei, grei! Men det var viktig. Johanna! Johanna, det en viktig beskjed. Vi endrer ikke måten å spille på. Det må alle forstå. Tempo! Come on, come on!
Yüle!
bra! Yeah!
Let's go!
Thank you.
på! Emilie ute! Normalen i midten! Ja, det kommer masse inn, masse inn. Julie! Legg deg ved siden av! Thank you.
Selin, bli liggende! Legg deg bredt! Дай. Вот, вот. Холод, холод, колено у нее, Андрей.